Meeting ito ng Norwegian. Kamay. Well, she's a Norwegian consulate. Consulate. So, si Anna ang consulate. Yung matangkad doon. Yan si Anna. Consulate ng Norwegian Embassy. Hindi pa nag-umpisa dahil nagsidatingan pa lang ang mga tao. Du kan si på årsbasis så det ca. 1000 pluss minus personer. Og så det liksom nå siste som Liv Baden sa, så var det 35 på lunsjen på onsdag. Men du ligger på en måned på ca. 80 personer pluss minus i måneden. Ja, det ganger det 25 personer ganger 40 tilfeller, det gir de samme 1000 deltakerne. Og hvis vi gjør om det i kroner, så skulle vi vært her med borte. Så det altså 25 personer som betaler 25 euro, som gjør det 40 ganger gjennom året. Det 25 000 euro. Med dagens kurs det på 285 000. Det da den nye ansvarlige for betanken som der gris over inn. Altså det er viktig å ha til i bar. Nei, så kan du ikke det også. Nei, jeg er gjennom. Jeg synes det viktig at du liksom vi bruker regnskapet til noe, et avhold som gjør det. Men jeg vil bare bruke akkurat de samme ordene som Liv sa tidligere. Det står på trykk her, for hvis noen tror at jeg skrev etter Liv, så gjorde jeg ikke det. Men mine ord er at betanken er viktig lim for hele klubben. Og det synes ikke godt nok her. Hjertelig takk. Ulrik, så vidt talestein. Ja, jeg kjenner deg. Jeg er den fjerde her. Kan vi få tilbake den forrige siden med arrangementene? Vi brukte altså 1800 euro i subsidiering av arrangementer. Noe nytt pluss og noe nytt minus. Og det mener jeg er veldig viktig bruk av penger. Når vi har 60, når vi har en ganske stor formue på 65 000 euro, så er mye å gå på. Og det i min tid som leder så var det alltid en diskusjon. Hvor mye skal et arrangement koste? Hva er smertegrensen for at folk følger seg på? Kan de subsidiere? Finne noe system på dette her. Men det er dette å få tilbake også. For det er veldig vanskelig å spørre skjema ut til alle de som ikke har fornyet sitt vennskap. For jeg spørre, har dere flyttet? Har dere flyttet et annet sted? Hva er årsaken? Er det teknisk? Altså, så vi kan finne ut av hva, og på den måten tror jeg vi kan fiske opp kanskje 50-100 meter. Jeg vet ikke. For you on stage. Yan ang aperitif mo na. Mag-aperitif mo na kami, guys. Palabas yung ubang. Dito sa loob. Dito rin ako sa loob kay Mami. Aperitif mo na kami. Organization yan ang club ng Norwegian club.
Betanken, og jeg skal ta ansvaret for den nordiske turneringen. Men de andre turneringene må andre melde seg på, ellers for vi reiser mye, vi mye borte. Jeg har sagt, det gjør jeg bare ikke. Og nå har Tone Hatland sagt ja til å ta klubbmesterskapet 25. april. Hun ikke her nå, men det prisverdig. Hun, ok, jeg gjør det. Kjempeglad for å bli spurt. Og jeg ønsker at flere kan si det samme nå om å ta høstturneringen. Og kanskje, og det er ikke for sent å ta serien en gang til dag. Og dere knallgode. Dere slo til med oss. Det er det.
sikker av oss å takke for denne tiden. Jeg elsker Frankrike. Det kommer ikke noen gang til å komme noe I verden. Og jeg vet at det masse jeg kommer til å savne. Her? Dere? Ja, vi savner deg. Naturen, solen, varmen, vannet, alt. Om måten vi lever på her. Jeg tror det fascinerer oss norske som så gjennomfrosset. Jeg tror det har noe med at det derfor vi så mange. Men jeg vil takke dere alle sammen, hver enkelt. Og det renner jo på meg opp med sangen. Og så fikk jeg plutselig en masse kremer. Jeg bruker jo ikke slik. Men nå skal jeg bruke. Hver gang jeg tar på meg noe av kremen, så skal jeg tenke på det. Tusen takk. Det gjelder da til 15. april. Altså I kveld det jo spansk dans, og det egentlig fulltegnet, det det. Vi tydelig fra klubben som skal opphalle hele festivalen. Men 15. april så kommer Rune Ottesen og skal snakke om Julian Assange og Wikileaks. Vi har kalt forelegget et veiskille for ytringsfrihet. Nå det på sendt ut som nyhetsbrev, invitasjon, så det bare å melde seg på. For det kommer til å bli veldig interessant, og det jo aktuelt om man får lov å si det man har på hjertet eller ikke, det det gjelder vi da. Det man vet, og ikke kommer I fengsel for det. For Julian Assange, han kommer jo ikke selv om han på bildet. Så det... 25. april. Ja, men derfor så har du surprise. Klubbmesterskap I Petanque, tirsdag 25. april. Meld dere på. Meld dere på. Blir du da vanlig Petanque I dag? Nei. Så da, den uken det bare tirsdagen. Så kommer et opplegg. Folk har sagt, hva skal du ikke lage nå? En tur, fjelltur, overnattingstur. Jeg har sendt ut invitasjon, det sant. Det begrenset hvor mange som kan få være med. Til mandag 1. mai. Så dere kan melde dere på der også, for jeg bekymrer dere litt, for det ikke så veldig, veldig mange plasser, det skal jeg bare si. Så de som liker går litt tur I fjellet, og samtidig har en guide som viser hvor vi skal gå, hvilke stier og så videre, og samtidig får litt forklaring, så kommer det en fin opplevelse. Vi snakker med guys.